Kanta, Thatcher Miriam bak der. Nå passer seg for å få noe fart der. Bjørn Herbjørn også har litt, noe, litt mer å strikke for å få fart der, Herbjørn. Men er på nå, Herbjørn. Er på banen der, ja. Thatcher Miriam trykker på. Det gjør Jammen Herbjørn også, ja, han jager oss her nå. Eidsand, ikke bøtter igjen da. Borsdag fjerde, Tørnby var ute og tok alternativ. Det var han. Kommer Rasse. Det er 35 foran foregående hit i åpning. Herbjørn er verdig på en meter av banken, da er det også bra nestenstopp. Ja, men nestenstopp. Herbjørn kom ikke særlig nærmere. Fortsatt Eisen på 3 av Borstad, ned på 5. Nå er ute alternativet der, Borstad. Gjør seg ferdig med det. Kommer Det er 68 foran foregående. Ja, må du kasse, Hasse. Jeg undrer deg der, altså, for de som ikke fikk med seg der. Hasse, ja da. Bjørnin, der går Herbjørnin. Der går Herbjørnin. Eidsand går inn. Eidsand følger. Kjørby mot det, han kan presse Herbjørnin, men ikke nå. Nei. Altså, er Borstad side og side med Eidsand der. Foran Espeland. Det er ikke mer enn 62, altså. Liten feil, det har du ikke råd til en gang der også. Du går inn i gang. Fin inngang, ja. Herbjørn kommer, men kommer ikke helt opp på der. Vi får Kjølpin opp på 3. Eidsand 4. Borstad 5. Det vi er under brua der. Det er han, sier han Østreng. Tu się z tej szkoły i tym pan się restrykt.